Hei sånn alle sammen, og velkommen til Secret Chest, som en YouTube-kanal der vi nesten aldri lager videoer. Nei, men det vi gjør i stedet for å lage en messe for dere! I Toten! I Potetland! Og for første gang så skal vi arrangere noe som vi har kalt for TreasureCon, som en sildmesse på Refas. Var det sildmesse? Det var i hvert fall det som stod på plakaten. Sendte du inn den? Vi skal prøve å ta for oss mange aspekter i spillverdenen, blant annet retro, moderne spill og... Vi skal også ha Pokémon-kort-turneringer, vi skal ha spillquiz med premier, vi skal ha Super Smash-turnering til og med på Wii U, ikke Melee. Og så blir det også en mulighet for å få prøve Virtual Reality. Det er det ikke mange som har prøvd enda. Jeg tror jeg har prøvd det sånn 6 ganger på fortellingsmester, da. TreasureCon åpner dørene klokka 11, både på lørdag og søndag, den 28. februar og 1. mars. Der satt den. Tok bare 500 forsøk. Yes. Det er mulig å ta toget ifra Oslo S direkte til Raufoss. Da tar du bare Gjøvikbanen, og så er Raufoss den nest siste stoppet på Gjøvikbanen. Det tar omtrentlig 5 timer. Ja, halvannen time. Ja. Be there. Gjort det 3 ganger da. Det beste i livet er gratis, men det er dessverre ikke TreasureCon. Nei, men det er nesten da, fordi det koster bare 30 kroner å komme inn på messa. Men alt annet av aktiviteter og påmeldelser til konkurranser skal være helt gratis, så ikke tenk noe mer på det. Brus og offler er for en del sikkert gratis da. Og togreisen koster litt. Togreisen også. Og hvis du ikke jobber, så mister du jo penger av, så da kan det jo bli dyrt hvis du får. Men det aller beste med hele messa er jo at vi er der hele helga. Ikke sikkert. Det er jo håret mitt da, for faen. Hva faen er det jeg skal si for deg? Det beste er at... Det beste med hele TreasureCon er jo at vi er der hele helga. Secret Chest skal være der hele tiden, fordi vi arrangerer jo hele greia. Obvious. Så det betyr at du har muligheten til å møte oss, og ta bilder med oss, og få en graf, og hele bakken, vet du. Til og med Lars og Alex skal være der, og sånn at det er full bakke her. Det er resten julaften. Det er pølsefest med. Pølsefest. Men... Ikke det som ungdommene liker, hei?